Velkommen til Live fra Bergen. Det er så kjekt at du har satt av denne timen til å være sammen med oss. Ja, og det er veldig mange som forteller oss at de ser på oss hver uke. Det synes vi er utrolig kjekt å høre. Og i kveld så skal vi selvfølgelig få Guds ord, og så skal vi snakke om saker og ting som vi ser i nyhetsbildet. Det er riktig. Og for du som leser Norge i dag, så kjenner du ekteparet Marianne og Christian Skjelbred. De har du fått besøk av i dag i studio, Linn. De skal fortelle sin historie, altså på forsiden av Norge i dag forrige uke, og nå er de her. Ja, jeg gleder meg veldig. Jeg gleder meg veldig til å treffe hun, for hun er et stort forbilde for meg. Ikke dårlig. Dette og mye mer hvis du blir med oss den neste timen. Da kjører vi i gang. Det stormer i media, i amerikanske medier og rundt om i hele verden. For Ruth Ginsburg, hun døde på fredag. Hun var høyesterettsdommer i USA. Og hvorfor er dette en sånn svær greie? Ja, det kan du si. Det er jo sånn at hvis noen dør i norsk høyesterett, så er det en liten notis i avisen. I Amerika er det helt annerledes. Det er sånn at USA er jo en føderasjon av en gang frie stater. Når de gikk sammen, så laget de en grunnlov. Og den er hevet over det politikerne vedtar. Hvis de vil endre grunnloven, så er det en veldig lang prosess. Så den står høyt i amerikansk forfatning. Og da er det høyesterett som har som oppgave å fortolke grunnloven. Og det betyr at hvis de for eksempel sier at det er din grunnlovsfestede rett som kvinne til å ta en abort, så er det det. Og da kan ikke politikerne si å gjøre noe med det. Derfor er det så viktig hvem som sitter der. Og så er det sånn at når republikanerne har presidentembete, så utnevner presidenten alltid konservative dommere. Og når demokraterne har presidentembete, så utnevner de liberale dommere. Og så er det senatet som godkjenner. Litt innfløkt dette, men i alle fall det fører til at det er en sånn ideologisk kamp om å ha flertallet i høyesterett. Og nå under Trump så har det skiftet til konservativ side. Og når Ruth Bader Ginsburg døde på fredag, så døde den mest liberale av alle dommerne. Og det betyr at hvis Trump nå får anledning til å erstatte henne med en konservativ, så blir høyesterett forskjøvet ytterligere i konservativ retning. Det kan bety at den nasjonale abort loven, altså det som sier at en delstat ikke har lov til å forby abort, det kan opphøre. Og så blir det opp til delstatene å ta stilling til abortsaken. Og den er brennhet i Amerika. Du vet, i Norge så snakker ikke vi så mye om det. Et stort flertall for at det skal være fri abort i Norge. Amerika er det veldig levende diskusjon. Så det er en hovedsak, og høyesterett bestemmer. Og derfor er det jo sånn at hele den amerikanske valgkampen er endret som følge av dette. Alle de andre sakene som har snakket om økonomien og korona og alt dette her, det havner nå i andre rekke. Og sånn vil det være helt frem til valget. Så dette er en sånn overraskelse. Det vil si, helt overraskende var det ikke. Ruth Bader Ginsburg har vært syk, veldig syk, i mange år. Alltid kom tilbake. Nå døde hun 87 år gammel, bare en drøy måned før valget. Det kunne ikke vært skrevet et mer dramatisk manus enn dette. Så for oss som følger med på amerikansk politikk, kjempespennende. Og selvfølgelig for de som er opptatt av disse sakene, og det gjelder både spørsmål om våpenrettigheter, som vi vet amerikanerne er veldig opptatt av, og også hvilken makt presidenten skal ha. Det er også høyesterett som setter begrensningene på. Og en masse sånne trosfrihetsspørsmål, som også er veldig aktuelle i Amerika. Alt dette avgjøres av høyesterett. Så på en måte er det viktigere å ha flertall der enn å ha presidentsete, fordi at disse dommerne, de sitter jo på livstid. Ruth Bader Ginsburg ble utnevnt tidlig på 90-tallet. Nå døde hun, 87 år gammel, har sittet hele perioden. Nå vil jo Trump utnevne unge dommere. Han har utnevnt to stykker allerede. Og han ønsker å utnevne en tredje. De vil jo da ventelig bli sittende i 20, 30, 40 år i disse dommerstolene sine. Og derfor har det veldig mye å si for samfunnsutviklingen i Amerika. Så det at Trump er president i USA nå, gjør at vi kan få en konservativ abortlov?
eller ja, inn i framtiden? Ja, det trenger ikke være så langt unna. For Nei. Det som skjer når Høyesterett får en ny sammensetning, det at det dukker opp saker der noen vil teste. Hva mener nå Høyesterett? Så går den gjennom domstolssystemet, ankes opp til Høyesterett, og hvis Høyesterett tar opp saken og kommer til det motsatte, så blir det ikke lenger tillatt å ha abort i hele Amerika. Da vil de konservative delstatene, sånn som Texas og Alabama og Missouri og en del andre, de vil si ingen abort i vår delstat, eller de vil gjøre det veldig vanskelig å få utført abort, sette opp en masse skranker, som de i dag ikke har anledning til. Så det vil jo da føre til en veldig endring i realiteten der på bakken. Og så er det sånn at i New York og i California og i disse liberale statene på kysten vil det fortsatt være en fri abort, garantert. Men stemmer det at Trump allerede har utnevnt to konservative høyesterettsdommere? Ja, det stemmer. Det var jo først Neil Gorsuch. Det var jo sånn at rett før valget i 2016 så døde en annen høyesterettsdommer. Og derfor var det også en brennhetssak den gangen. Og da utnevnte Trump en konservativ dommer til å erstatte han. Ikke lenge etterpå så ble det en ny plass ledig, og da utnevnte han Brett Kavanaugh. Og de som husker godt vil huske at det var masse bråk rundt den utnevnelsen, og det ble fremmet en masse anklager mot han, som han etter beste evne prøvde å tilbakevise. Det ble liksom aldri bevist, men det viste hvor bittert dette kan bli, fordi at det står om så veldig mye politisk i disse utnevnelsene, og det blir ikke noe mindre skittent fremover nå mot valget som er i begynnelsen av november. Nei. Så Trump han er med på å dreie hele Høyesterett mot den konservative siden? Det er han, og også de domstolene under det, men det er en historie for en annen gang. Men ja, dette er veldig, veldig viktig. Bjarte, du er ikke bare på TV her på Live fra Bergen, for du var nylig på Sletta på Radøy, og der var du sammen med TV 2 og Pål T. Jørgensen og Anne-Kat. Herland. Fortell oss litt om det. Ja, det har seg sånn at det er jo, alle journalister er jo på jakt etter vinklinger om Amerika. Pål T. Jørgensen, som er en veldig kjent journalist i TV 2, og Anne-Kat. Herland, de var med meg til Sletta på Radøy. Mitt elskede Sletta, der hele min familie kommer fra. På farsiden, og der er det jo en kirke som er reist, som en gang sto i Amerika, og som ble demontert og flyttet til Sletta og gjenreist der. I tillegg til en masse andre bygninger, alt genuint fra Amerika, og flyttet til Radøy og Sletta, og der er det bygget opp Vestnorsk utvandringssenter. Og jeg er veldig stolt av det, det var min fars idé og gjennomføring. Men i alle fall, dit kom Pål T. og Anne-Kat. For å snakke om det kristne Midtvesten og disse norske utvandrerne som jeg bodde i omgivelsene sammen med i 2018 og 2019. Jeg bodde ett år i Amerika og selvfølgelig fulgte med på amerikansk politikk i alle år, men ble enda mer kjent med disse folkene og snakket med dem hver dag om hva de tenker og sånn. Og det gjorde at TV 2 var nysgjerrig på hva jeg kunne fortelle fra etterkommende etter norske utvandrere. 100 år siden, 150 år siden, så flyttet de fra Norge til Amerika. Og i dag så støtter deres etterkommere i all hovedsak republikanerne og Trump. Mens vi i Norge, vi har gått i en annen retning. Her er det veldig liten støtte for han. Så det mysteriet der, det ville de ha svar på, og det snakket de om. Det er veldig artig. Så dette kommer på TV 2 da, en eller annen gang i høst, eller? Ja, vi reklamerer jo av prinsipp aldri for andre konkurrerende TV-kanaler, men vi gjør et unntak fra våre prinsipper. Det kommer altså 3 søndager før valget, så skal de ha disse programmene, 3 episoder, og så skal jeg da være med i en av de. Og så har de forskjellige vinklinger, da, vet du, der de prøver både å forstå de politiske strømningene, men også litt av systemet, det politiske systemet i Amerika, for det er jo en gåte, og det er jo... Noen av oss synes det er kjempeinteressant, andre synes det er helt uinteressant. Men nå er det i hvert fall høysesong, så nå blir det amerikansk politikk i alle kanaler frem til 3. november og sikkert videre. Ja. Og det er idyllisk ut på det utvandringssenteret. Jeg har vært der, og det var fantastisk å se de søte, fine husene, hvordan det var. For de norske så emigrerte til Minnesota og de her midtveststatene. Ja da, det er helt spesielt. Og det er jo godt besøkt dette anlegget. Folk kommer fra Amerika for å se på en måte sin egen historie i Norge. I 2003 eller 2004 så var John Ashcroft i Norge. Han var da justisminister i Amerika.
Og han fikk omvisning på utvandringssenteret. Så kom han inn i skolehuset. Og det er en liten skolestue med 10-12 pulter. Og der hang de 10 bud på veggen. Og du vet, det er ikke ukontroversielt i Amerika. De 10 bud regnes å være i strid med religionsfriheten. Også en høyesterettsbeslutning forresten i sin tid. Så da sa John Ashcroft, justisministeren, aha, jeg måtte altså komme til Norge for å se de 10 bud i et amerikansk klasserom. Så der henger det genuint sånn som det var tidlig 1900-tallet når det ble bygget. Ja, det er flott den, på en måte, å ta vare på en arv, en kulturarv. Det er det virkelig. Men du, Linn, vi må også snakke om bønn for alle. For nå nærmer det seg, og vi var innom det sist, og du leder dette arbeidet. Du må si litt om det i dag også. Ja, bønn for alle er det er en bønnaksjon. Og vi er hele 6000 mennesker som sammen ber for hele Norge hver eneste dag i oktober. Og vi skal passe på at akkurat du der hjemme blir bedt for den måneden, for vi har laget en hel kalender med 93 bønneemner, sånn at vi skal dekke hele dette landet i bønn. Og hvis du der hjemme har lyst til å være med på det, så kan du gå inn på nettsiden vår, bønnforalle.no. Og så kan du registrere deg og være med og løfte dette landet i bønn. For bønn er viktig. Og Norge trenger at vi ber til Gud for alt det som skjer. Både politisk, men også menigheter og alt som rører seg og beveger seg i samfunnet. Og hvis de nå sitter hjemme og lurer på om de forplikter seg til å møte opp noe sted eller gjøre noe spesielt, så kan du berolige de? Ja, det trenger de ikke. Dette er gratis å være med på, og du får til og med hjem et blad som heter Forbederen, som er et inspirasjonsblad til bønn. Så dette er bare gøy å være med på. Kjempefint. Denne bønneaksjonen startet jo i 2014. Da var det litt annerledes. Da ba vi for alle husstander i Norge, alle familier ved navn. Og det holdt vi på med inntil vi fikk signaler om at det kunne være i strid med personvernlovgivningen i Norge. Den er jo veldig streng, og det er vi all hovedsak glad for. Litt dumt at det skal føre til at ikke vi kan gjøre det sånn som vi gjorde. Men så har vi funnet en annen måte å gjøre det på, som vi synes er fantastisk inspirerende. Deler opp disse dagene i oktober måned i bønneemner på forskjellige samfunnsområder. Og da kan man sitte hjemme i sin egen stue og være med i et stor bønne her, sammen med tusenvis av andre, med å bruke noen minutter hver dag. Det er jo fantastisk. Det er fantastisk. Og det som har vært veldig spesielt denne bønneaksjonen her, er at vi besøker alle fylkene i hele landet. Og så ber vi konkret for hvert enkelt fylke. Og sånn at vi velsigner hele landet. Og du reiser rundt i oktober måned, og folk kan følge dette direkte på hjemmesiden, Bønn for alle. Og på Facebook-siden til Bønn for alle. Ja, da legger vi ut sånne daglige bønnesendinger. Så det skal bli så bra. Jeg gleder meg veldig til oktober. Ja, det blir fantastisk. KrF må vi også snakke om. Ja, det må vi. De er inne i en programprosess. Det er jo sånn at landsmøtet etter våren skal ta stilling til hvilken retning partiet skal velge for de neste 4 årene. Og da er det en programprosess, og den er lang. Og den pågår nå, og nå har de kommet med et artig forslag, og de vil kristne NRK. De vil få K-en tilbake i NRK, så det heter. Det må du fortelle oss litt om, Linn. Ja, de vil det. For det er nemlig sånn at det er noe som heter NRK-plakaten. Og der står det at kanalens tilbud skal gjenspeile Norges religiøse arv og mangfold av livssyn og religioner i det norske samfunnet. Det står jo selvfølgelig ikke kristne arv, men det er jo det som er vår religiøse arv, ja. Nettopp. Ja. Men vi har jo en kristen arv, en kristen tro i dette landet, det er sånn det har vært. Og det skal altså NRK gjenspeile. Så KrF mener at dette må bli tydeligere på kanalen, sånn at han som er leder for det utvalget som foreslår politikk til programkomiteen i KrF, han sier det, eller han foreslår dette, at de skal gå til valg på det, at NRK skal bli mer, ha et mer kristent innhold enn sånn som det er nå. Ja, du vet, det er jo denne K-en. Vi kjenner det fra kristendomsfaget, der man i sin tid hadde RLE-faget,
Og så ble det KRLE. Det er kampen om K-en. Og for KrF så har jo dette her vært en hjertesak. Og for K-en tilbake, og nå der så har K-en for kristendom tilbake igjen i NRK. Det er et ambisjøst prosjekt, for det er ikke alltid at NRK omfavner den K-en så veldig. Så, men nå kan de få en instruert fra Stortinget hvis KrF får viljen sin. Ja, og det hadde vært veldig bra. Vi trenger å ha noe mer av kristenverdi inn på TV-kanalene. Det er helt sant. Mm. Og så har vi jo heldigvis de kanalene som vi er på, med kristen TV. Så det er i hvert fall tilgjengelig kristen TV for de som vil få det med seg. Mens vi venter på at NRK skal bli kristnet igjen av KrF etter neste stortingsvalg. Ja. Ja, det er helt sant. Men du, Bjarte, har du noen gang vært på leir? Jeg har vært så mye på leir, og har bare gode minner fra å være på leir. Sånn som sikkert veldig, veldig mange andre som sitter der hjemme. Ja, leirvirksomhet er, ja, det er utbredt i kristne sammenhenger. Og jeg har også vært masse på leir. Og nå i sommer så var jeg på en tur, og da besøkte jeg et leirsted på Sørlandet, som er Misjonsforbundet sitt mest brukte leirsted. Der nede. Og der, når jeg var der, så oppdaget jeg, her holder de på å bygge ut, og de hadde en plan for å utvide hele leirstedet. Og så hadde de en veldig interessant måte som de hadde tenkt å samle inn penger på. Så det kan du få se litt mer til her. Vegårdtun er et leirsted 40 minutters kjøring fra Arendal. Dette leirstedet har stor overnattingskapasitet. Her er møtesal, storkjøkken og spisesal. Det er campingområde, badestrand og brygge med kanoer og roboter. Området er på 40 mål og har 300 meter strandlinje mot vannet Vegård. Men dette viser seg å være for lite. I løpet av 5 år bygges leirstedet ut, og spisesalen er allerede blitt større. Og her skal det bygges nytt internat, større internat og en gymsal, sånn at ungene har en egen plass til å leke når det er dårlig vær. Dagens gymsal, den skal bli møtesal med scene og mye bedre lyddemping. Vegårdtun leirsted har ca. 5000 mennesker innom i året. Hele 1500 av de er barn og ungdom. Og Vegårdtun eies av hele 35 menigheter i Misjonskirken. Og misjonsmenighetene i Misjonskirken, de er veldig forskjellige i uttrykk. Så det er ganske godt gjort å få hele 35 menigheter til å samle seg om driften og utviklingen av et felles leirsted. Vegårdtun er i utviklingen. Ønsket er å kunne ta imot enda større grupper på leir og menighetsturer. Dette stedet skal fylles med enda flere folk. Vegårdtun har som formål å samle inn penger, sånn at flere barn og unge og mennesker kan komme på leir og få høre om Jesus og få god forkynnelse. Ja, og Laila Løve, du er daglig leder her på Vegårdtun. Hvordan skal dere samle inn disse pengene? Ja, det er jo et godt spørsmål. Det var en av de i styret som kom på ideen med Vegårdtun-løpet. Og det er jo lagt opp som et sånn sponsorløp. Sånn at alle som er med når man arrangerer Vegårdtun-løpet, så kan man springe antall runder eller få fast beløp som sponsor. Da kan de spørre hvem de vil. Ja. De kan ringe tanter og onkler og besteforeldre eller venner eller hvem de måtte være, og så vipser folk til Vegårdtun sin konto da. Og skriver Vegårdtun-løpet. Ja. Mm. Er det ett løp i året, eller er det flere løp? Ja, ja. Vi håper jo det blir mange. Ja. vi har oppfordret menighetene, de eiermenighetene, de som bruker Vegårdtun, til å ha Vegårdtun-løpet når de er her oppe. Sånn at det er lagt opp en løype som er liksom rundt stedet da, egentlig, som de løper. Og så er det lagt opp til en halvtime, og da kan de da finne ut av hvor mange runder de løper. Ja. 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 Er det andre menigheter som leier her? Kan andre bruke dette stedet annet enn misjonsmenighetene som eier her? Ja, det kan de. Vi har andre leietagere. Vi har hatt mange som har vært her i veldig mange år. Så det er det absolutt mulighet for. Det er flest Misjonskirke Norge sine menigheter som er her, men vi har plass til flere. Ja.
Da vil jeg ønske dere lykke til med videre utbygging. Tusen takk. Ja. Verdien av en idé ligger i bruken av den, sa Thomas Edison. For at ideen skal være god, må den tas i bruk, mente han. Og Thomas Edison, han fant opp en tidlig utgave av lyspæren. Og for oss i dag er det vanskelig å se for oss en hverdag uten lyspærer. De er en selvfølgelig del av alt vi foretar oss når vi er inne. Og en god idé symboliseres ofte med en lyspære. En person får en god idé, og vips, så dukker lyspæren opp over hodet. Og nå om dagen så går jeg og grubler. Jeg har fått en utfordring, men jeg vet ikke hvordan jeg skal gripe den an. Og jeg trenger en idé. Og jeg har grublet selv, jeg har letet på nett, og jeg har forsøkt å se hvordan andre har løst lignende utfordringer for å se om jeg kan etterligne dem, men alt dette uten å komme videre. I min leiting etter en god idé, så slo det meg at dersom jeg overlater den grublingen og leitingen til min Gud, slik at han kan være kilden til løsningen på min utfordring, så blir nok ideen mye bedre. Se det for deg. I stedet for at lyspæren dukker opp over mitt hode, så kan lyspæren snus rundt og skrus fast i Gud. Han er nemlig en kilde til kraft og lys for de som søker ham. Så i stedet for at jeg grubler og prøver å grave fram en god idé, så kan jeg overlate utfordringen til ham. Og så kan jeg søke ham i bønn og ta imot den ideen som han gir meg, og den er både fylt med lys og kraft. John Maynard Keynes sa, ideer former retningen på historien. Og det kan absolutt ideer gjøre. Men tenk den gjennomslagskraften det blir om ideene våre kommer ifra han som har hatt ideen bak alt det som er skapt her på denne kloden. Gud er som en kilde. Og vårt privilegium er at vi kan søke han og øse fra hans idéskilde. David skriver i salmene, «For hos deg er livets kilde, i ditt lys ser vi lys.» Som lyspæren trenger å skrus inn i sokkelen for å nå kilden til kraften, sånn trenger vi også å søke inn til Gud, han som er livets kilde og kan gi oss dette lyset som vi trenger for å se. Og jeg er helt sikker på at jeg kommer til å få en god idé. Nettopp fordi jeg velger å søke hans idé. Det er mange grunner til at vi må ha Norge i dag. For det første så må vi bli informert. Norge i dag gir deg hele bildet, slik at du kan vite og forstå hva som skjer i Norge og i verden. For det andre så trenger vi å bli inspirert. Gud gjør så mye godt, blant enkeltpersoner, på små og store steder. Og i tillegg så våker han over sitt ord og sine løfter. Når du leser Norge i dag, så blir du inspirert og oppløftet. For det tredje så trenger vi en kristenavis som taler der andre tider. Norge i dag forsvarer kristne organisasjoner, personer og enkeltmenigheter når de utsettes for urimelige angrep og usannheter. Derfor må vi ha Norge i dag. Og derfor må du ha Norge i dag. Må ha avisen Norge i dag. Du må ha avisen Norge i dag. Må ha Norge i dag. Må du ha Norge i dag. Må ha Norge i dag. Må ha Norge i dag. Må ha Norge i dag. Jeg må ha Norge i dag. Jeg bare må ha det. Nå kan du også bli kjent med Norge i dag. Du kan prøve avisen gratis i 5 uker. Send SMS med kodeord PRØVE til 2030 eller ring oss på 55 92 29 00, så sender vi avisen til deg. Alt stoffet i papirutgaven og mye mer er også tilgjengelig i vår nettutgave idag.no.
Klikk deg inn på siden og prøv avisen på nett i en måned for en krone. Norge i dag er ikke som de andre. Hvis du vil være informert og bli inspirert, må du lese Norge i dag. Det sitter et friskt par i sofaen som har fått til det som veldig mange bare drømmer om. De har rett og slett solgt kunst til hele 27 forskjellige land. Velkommen, Marianne og Christian Skjelbred. Tusen takk. Tusen hjertelig. Vi skal snakke om kunst, men først så må dere fortelle oss litt hvem dere er. Ja, vi er Marianne og Christian. Vi er foreldre til Tommy, 11 og Kine 7. Mannen er fra Sandefjord opprinnelig. Jeg er bergenser. Vi er bosatt i Åsane, i min hjemmebydel. Ja. I Bergen. I Bergen. I Bergen. Ja. Du er manageren til Marianne. Kan du fortelle oss litt? Hvordan er hun? Hvem er hun? Marianne, hun elsker først og fremst Herren og elsker mennesker. Og har et stort hjerte for mennesker. Så hun er en som prioriterer å gi tid til mennesker som hun møter på sin vei. Synes du det gjenspiller seg i kunsten hennes? Ja, absolutt. Det synes jeg. Det som kjenner til denne kunsten hennes er gjerne lyset i maleriene. Og, ja. Ja. Marianne, hva er det som driver deg til å male? Vet du, da må jeg først fortelle om når jeg kom til Bergen i 2002. For da vokste det fram en drøm i meg om å fylle byen med kunst som kunne oppmuntre og glede folk. Så det, jeg bare kjente veldig sånn sterkt på at det hadde jeg lyst til å gjøre. Så jeg begynte å stille ut der folk var, på kaféer. Og jeg fikk tilbakemeldinger da, på at folk kjente på en sånn glede. Og når jeg malte, så da tenkte jeg på at jeg ønsket å spre Guds kjærlighet gjennom kunsten. Så det er en inspirasjonskilde for meg. Jeg har opplevd Guds kjærlighet i livet, og ønsker at andre mennesker skal få oppleve det. Og om jeg kan spre noe av Guds godhet gjennom kunsten min, så synes jeg det er utrolig, utrolig spennende. Og så er jeg opptatt av lyset. Hva er dette med lyset? Begge dere snakker om lyset. Ja. Jeg har en bakgrunn som fotograf. Jeg er utdannet fotograf og tok fagbrev i 1997. Og foto, det betyr å tegne med lys. Som fotograf så er man veldig opptatt av lys. Man leiter etter lyset i bilder. Og dette har jeg tatt med meg videre i kunsten. Så jeg er veldig opptatt av lys. Når jeg går i naturen og ser det vakre lyset, så er det veldig inspirerende. Og på fotolinja så lærte vi at i lyset så er alle fargene. Så det er utrolig spennende. Så lyset reflekteres i, for eksempel på denne sofaen, og så reflekteres det tilbake til deg som rødt. Sant? Så det er utrolig spennende å tenke på. Og så har du også det som står i Bibelen at Gud er lys. Han er liv, han er kjærlighet. Og Jesus han kom som verdens lys for å opplyse et hvert hjerte. Og det står også at Gud er livets kilde, og i han så ser vi lys. Så det er veldig mange bibelvers som er nettopp om lyset. Og det å leve i lyset, det er jo å leve i kjærligheten og i det å tilgi hverandre. Leve tilgivelse. Så jeg bare synes det er utrolig vakkert. Mm. Ja. Du snakker mye om Gud. Opplever du det som et kall å male? Ja, tilbake i 2004, så da jeg begynte å stille ut i Bergen, så kjente jeg jo at det her, alle de drømmene som jeg gikk og bar på, at mennesker skulle få oppleve
noe godt da, gjennom kunsten min. Det begynte å skje, og jeg fikk kjempe tilbakemeldinger på folk som var i livskrise, som fikk nytt håp og tro for livet sitt. Jeg fikk oppleve at der jeg stilte ut da, på disse kaféene, så gikk de som jobbet i kaféen og kjente på en sånn glede når maleriene mine kom opp på veggen. Veldig, ja, det var en som ble frelst ved å gå forbi bildene mine, tok imot Jesus. Det var jo kjempestilig. Ja, fantastisk. Hvordan er det for deg å ha en kone som maler malerier som faktisk henger rundt mange steder i verden? Det er utrolig spennende. Det er også utrolig spennende for våre barn å være på reisen. Vi inkluderer dem på reisen. Og de får møte mange av de som mannen treffer på sin vei. Og vi besøker på kveldstid ofte ulike hjem også. Så det er veldig, veldig givende, veldig inspirerende. Fantastisk. Hva tanker hadde du, Christian, om Marianne sin kunst når det bare var en hobby? Når hun ikke solgte noe særlig? Og hva tanker hadde du om det? Jeg så et formidabelt potensial. Min søster er også kunstner, Bente Helene. Og jeg har lært fra jeg var liten å verdsette kunsten. Min far også er kunstner, min mor for så vidt. Men da ved siden av andre yrker. Så jeg så et kjempepotensial. Og jeg tenkte også på Guds ord, hvor det står, så har jeg et lys. Det skal ikke stå under bordet, men oppe bordet. Så noe av min jobb har vært å få det lyset oppe bordet. Ja. Det er veldig spennende. Fortell oss, Marianne, om atelieret ditt. Fordi du har et atelier i Bergen sentrum som har en drømmeplassering. Fortell oss den historien. Ja, altså tilbake i 2006, da satset jeg fullt, da sa opp jobben og satset fulltid. Men atelieret mitt var hjemme. Og når minstemann kom, Kine, da var det ikke plass hjemme lenger. Så da pakket jeg ned atelieret. Og så sa jeg det at neste gang jeg maler, så skal jeg stå og male i eget atelier, og jeg skal gå på jobb. Og da oppdaget jeg et lokale i nærheten av Fløibanen. Ja, så det var jo helt fantastisk, og det var ledig, og jeg kunne få lov til å leie det. Så det bare åpnet seg en dør, rett og slett, akkurat når jeg trengte det. Og jeg spurte... Det var en som sto ved siden av meg, og det viste seg at han var ansvarlig for bygget. Så jeg var jo skikkelig heldig å kunne snakke med han direkte der og da, når jeg sto foran lokalet og tittet på det, og tenkte, her kunne jeg tenkt meg være. Her har jeg lyst til at lyset skal skinne. Her skal jeg komme med lyset. Og rett ved siden av deg sto han som hadde ansvaret for hele det bygget. Ja, så det var veldig kult. Så det at når jeg kom der, i det galleriet der, så var det fantastisk, for da var det flere som fikk oppleve og se kunsten min, sant? Og det var mange flere som oppdaget kunsten, og jeg kunne også nå ut internasjonalt, da. Så jeg møter jo folk fra hele verden, og det er jo helt fantastisk, og har så spennende samtaler, og det er bare utrolig gøy. Så det, her om dagen, så... hadde kontakt med en fra India. Det var en poet som kom inn i galleriet mitt i fjor sommer. Ja. Og han har lyst til å skrive en artikkel om kunsten i India og publisere der. Da. Så det er jo spennende. Veldig. Ja. Kunsten finner sine egne veier gjennom alle de folkene. Det er jo veldig mange turister som... Jeg tror alle turister som kommer til Bergen, de må liksom opp der og se Fløibanen. Ja. Så de går jo rett forbi der som du er. Det er utrolig spennende. Det var en dame fra Hong Kong, hun kom inn og sa «Do you have something bigger? I need something bigger». Så tenkte jeg, har jeg det? Og så kom jeg på at jeg hadde en utstilling ute i Åsane, og der hang det stort maleri da. Så hun sa, så jeg viste henne det på telefonen, og hun bare «We need to take a taxi right now». Så vi ut i taxien, ut til Åsane, og det maleriet det skulle hun ha. Så nå henger det på hennes kontor i Hongkong. Så nå er det 5 malerier til sammen som henger i Hongkong. Ja. Så det er veldig spennende. Og 2 malerier i Saudi-Arabia, 1
stort i Dubai, to store i Kina og over 20 kunstverk i USA. Det all over, da. Så det veldig gøy. Det kjempegøy. Vi har virkelig fått, virkelig fått sendt ut av Norge, da. Ja. Og en del av de har vi kontakt med også. Så det, vi har beholdt kontakten med de, så det veldig gøy. Veldig spennende. Mm. Og når Marianne valgte å satse, så hadde du hadde en annen jobb. Hva jobbet du med da? Ja, da var jeg leder for forretningsutvikling i et oljeserviceselskap. Og jeg må starte tilbake igjen. Jeg var 13-14 år gammel. Da fikk jeg abonnement på et magasin som heter Kapital av min storebror, som er 9 år eldre enn meg. Og i det bladet Kapital, da leste jeg mye portrettintervjuer skrevet av Nils Christian Gelmeiden, broren til Hans Gelmeiden. Og da intervjuet han ledere, menn og kvinner som var i 50-60-årene typisk. Og jeg så et fellestrekk når jeg var 13-14 år på disse intervjuene. Og det var det at de angret på én ting. De skulle ønske at de brukte mer tid med barna i oppveksten. Så da tenkte jeg da som 13-14 år at dette skal jeg huske på ja. Når jeg selv ble voksen. Så da i 2014, det var da Mane fikk det til galleriet i Vettridssamlingen i Bergen. Og da var datteren vår 1 år gammel, Kine. Tommy han var 5 år gammel. Og da tenkte jeg at det å være billedkunstner og ha et staffeli og et stort lerret og se på klokken for å hente i barnehagen, det er ikke helt forenlig. Jeg ville at hun skulle satse skikkelig. Jeg tenkte på lignelsen om det forvalte talenter i Bibelen. Det virkelig tørre å satse. Uten at det går på bekostning av Tommy og Kine. De skal få en god oppvekst, en solid oppvekst. Med tilstedeværelse fra oss to. Da. Så da valgte jeg å si opp jobben. Ja. Så vi gikk fra å ha en fast inntekt til å ha 0 kroner i fast inntekt. Samtidig som vi økte kostnadsbas med det gallerileie og alt det dine bærer. Det var ganske risikabelt steg å ta. Ja, det som er da, er at jeg studerte i USA, jeg studerte i Japan, og jeg studerte økonomi. Men det som min grunnforståelse i økonomi, det er at Gud far forsørger. Jeg opplever at når jeg leser Bibelen på det gamle og nytestamentet, så ser jeg at Gud er så full av nåde med oss mennesker. Vi kan feile, og det er nåde på nåde på nåde. Men på ett område er Gud nidkjær. Han vil ha æren for å være vår forsørger. Så ja. Det er veldig, veldig spennende. Så vi har jo en del opplevelser rundt det. Hvordan Gud forsørger. Ja, jeg kan si da at vi ble spurt om å holde en felles appell, en felles tale på et tverrkirkelig arrangement i Bergen. Det var i 2015, altså året etter jeg så opp jobben. Og da skrev jeg min del av talen på forhånd og ville snakke om økonomi. For at økonomi er som tema aktuelt for alle og enhver, enten ved at det gir muligheter eller ved at den begrenser. Men tematikken er aktuell. Så jeg vil da dele dette med at Gud far forsørger. Men på det tidspunktet så måtte vi ha, i og med at inntekten kom gjennom kunsten, så måtte vi ha 100 000 inn i måneden for å gå i break-even, for å gå i null. Dette var da 2015, det gikk fint i januar, det gikk fint i februar. Og denne talen vi skulle holde var på den 3. fredagen i mars. Av ulike grunner, noe reiser forskjellig, men uansett så var det krona null inn. Da etter 3 uker i mars. Og der skal jeg da holde en tale om at Gud far forsørger. Men det gjorde vi, og det gjorde både jeg og Marianne utifra glede. Vi har så mange erfaringer med at Gud far har forsørget opp igjennom. Så jeg delte det budskapet om at Gud far forsørger. Og det som skjer er at de neste 4 dagene
så kom det mer inntekt på 4 dager enn det noen gang kommet på en hel måned. Oi. Og da var det bare en lørdag igjen, og lørdagen ganske viktig. Men så hadde jeg lyst til å være med på et arrangement den kvelden. Så jeg sa til Gud at jeg kommer til å være her frem til det starter. Det var bare 3-4 timer, og så gikk jeg. Men på de timene så kom det inn 2 store salg. Da. Ja. Og så kom det inn salg på mandagen der igjen. Så det var fantastisk. Veldig gøy. Så det er på en måte forankret i troen deres, egentlig hele, til og med økonomien ved denne businessen. Absolutt. Mm. Ja, det er så spennende. Men det er ganske utradisjonelt, Christian, å være pappa hjemme med barn når mammaen satser karriere. Det er ikke så mange. Du hadde en skikkelig god jobb med god, sikker inntekt. Og så sa du opp den for å være hjemme, for at hun skulle få det rommet. Har du fått reaksjoner på dette? Egentlig bare positive. Men det svar, sant? Kine var da 1 år gammel, Tom var 5 år i 2014. Så 2 år senere, da var Tommy skolegutt og Kine begynte i barnehage. Så da hadde jeg kapasitet igjen. Så nå er jeg jo... Nå jobber jeg som leder for rådgivning for et fransk konsultingselskap i Bergen. Samtidig som jeg da er manager for Marianne. Og takket ja til et styreverv. Jeg sitter i styret nå i stiftelsen Betanien. Ja. Så nå har du på en måte gjort det som du leste om i de bladene når du var 13-14 år gammel. Ja, jeg har det. Og det var spennende også etter jeg så opp jobben da i 2014. Da var jeg godt i gang med en mastergrad på NTNU i ledelse med strategi og forretningsutvikling som spesialisering. Og da i selve masteroppgaven, da stod jeg fritt til å velge tematikk. Og da ville jeg skrive om Marianne. Så da skrev jeg en masteroppgave om Marianne, og hvor tematikken var vil være en god markedsføringsstrategi for billedkunstner Marianne Skjelbred i en global kontekst. Ja, så du satt og jobbet og skrev med hvordan hun kunne på en måte spre kunsten sin utover verden. Ja. Det er veldig... Det var ganske nyttig, Marianne. Ja, det har vært en fantastisk reise. Og det er kjempespennende når turister kommer innom. Og det var en fra Kina som sto utenfor galleriet, og så så jeg at hun var veldig sånn rørt. Da. Så gikk jeg ut til henne, og så forteller hun at hun ble så rørt av et maleri som hang på den, veldig stort maleri som hang på den innerste veggen. Da. Og hun, hun var helt sånn forundret. Og så forteller jeg henne da, at jeg er troende og... talt enn om at jeg ønsker å formidle noe godt. Så da ble hun veldig... Hun synes det var veldig kjekt å høre da. At det var derfor da, hun opplevde det hun gjorde. Og så var det en annen jente fra Kina. Hun, det var utrolig spennende. Hun kom inn i galleriet, og hun hadde en drøm om å starte galleri hun også. Så hun gikk lenge og tittet. Og så var det så spennende, fordi at jeg kom i prat med henne også, og så fikk jeg vitne om Jesus til henne. Og så endte det med at hun tok imot Jesus i galleriet, uten at hun bare ba høyt, da. Inviterte Jesus inn i livet sitt. Og hun hadde reist rundt i Europa og hørt om Jesus for første gang. Hun hadde besøkt noen kirker og hørt om Jesus, og så jeg vil gjerne høre mer, da. Så det var utrolig spennende. Så det har vært mange spennende ting som har skjedd. Og en gang så sto jeg og malte et maleri, og så kommer det en fra Sør-Korea inn, og så sier han peker på bildet som jeg maler, og så sier han, «You are painting purity», sier han. Og så tenkte jeg, «Å, så koselig». Og så en uke senere, da hang det maleri på veggen, og da kommer det inn en annen
en turist, en dame, så går hun bort til det bildet, så peker hun på det, og så sier hun, this is purity, sier hun. Og så tenkte jeg, wow, to ganger. Og så kom det noen og kjøpte det maleriet, og så sa de at det er noe renhet over det bildet. Så det var tre stykker som sa det samme om det bildet da. Så det er litt gøy. Det er så spennende. Ja. Og dere driver jo og reiser rundt på kunstbesøk og hjem til kunder. Og hvordan er den opplevelsen? Ja, det er veldig givende. Det er jo på en måte noe annet å kjøpe kunst enn å kjøpe en TV eller en sofa. Så det kommer veldig tett på. Så det er en anledning å bygge relasjon, bygge broer til nye mennesker. Både for Marianne og for meg. Og Tommy og Kine er også ofte med på disse besøkene, og noen ganger så Tommy er barnevakt. Så det er veldig givende. Opplever du det at du får gode samtaler hjemme i stuene hos folk? Ja, jeg synes det er utrolig kjekt. Det er det som er så fantastisk å ha et galleri, fordi derfor jeg møter menneskene, sant? Og blir kjent med de som kjøper kunsten min. Og det er utrolig verdifullt for meg da. Jeg synes det er kjempekjekt å møte mennesker, snakke med folk. Så det at jeg står jo i galleriet mitt og maler, kombinerer det med åpen galleri. Og det å i tillegg få reise hjem til folk på kunstbesøk, det har vært så berikende, både for meg og Christian. Det er virkelig noe som vi synes har vært noe av det mest spennende. Det er kjempegøy å bli kjent med folk og komme hjem til mennesker, se alle de ulike husene, hjemmene. Bygge vennskap. Og bygge, ja. Disse maleriene, de henger ikke bare hjemme i stuen hos folk. Det henger rundt på skip. Ja, ja. Det er veldig spennende. Det har vært en del oppdrag da. Så nå er det en del rederier som har kunsten min ombord. Så det er kjempespennende at de reiser da rundt i verden på alle hav, sant? Ja. Kan jeg snart nevne det at det kom en mail ut av nowhere inn i innboksen til Marianne. Og det var en invitasjon til å delta på konkurranse. Hvor da forsvaret utlyste en konkurranse. For det er en tradisjon at når Sjøforsvaret ferdigstiller et nytt militært fartøy, da skal de ha et maleri ombord. Og da utlyser de en offentlig konkurranse. Og det er jo omkring 3000 billedkunstnere i Norge, og så inviterer de da 6 kunstnere til å delta konkurransen. Og da var Marianne en av de 6 som fikk delta. Vi kjente ikke til konkurransen før mailen kom i innboksen. Og så vant du konkurransen. Vil du si litt om ulvetannet? Ja. Og den dagen der. Det var utrolig spennende. Det er et motiv fra dronning Mauds land. Nei, det var bare hele opplevelsen var supergøy. Og på selve dåpen av skipet da, så fikk jeg være med ombord. Vi fikk være med ombord. Og da holdt jeg en tale under avdukningen av maleriet da. Så det var en ny opplevelse. Det var veldig, veldig ærefullt og spennende. Det er superinteressant å høre historien. Og det er jo sånn at de fleste kunstnere som blir kjent, de er jo egentlig døde. Så hva ser du for deg fremover? Jeg har veldig mange drømmer da. En av mine drømmer er jo da å... Jeg har en visjon, og det er å male Guds herlighet. Jeg har en drøm om det, å få male Guds herlighet, sånn at folk kan få oppleve Guds kjærlighet. Så jeg ønsker å komme mer inn i det, da. Så det er veldig spennende. Ellers så har jeg veldig mange drømmer videre. Jeg starter dagen min med å sette meg ned, og da har jeg ofte en penn, sitter og skriver. Så jeg har skrevet 300 dikt. Og det er, jeg starter ofte dagen min der da, og ber gjerne, og synger. Jeg har skrevet en del låter, så jeg har en del drømmer rundt det å gi ut musikk og gi ut diktbok. Og så etter hvert i fremtiden, så får vi se hva som skjer. Ja, men, fantastisk. Jeg bare si Nå er tiden vår dessverre ute. Ja, men spennende. Folk kan besøke nettsiden din, ikke sant det?
Det de kan det? Det kan de. Mm. Og se på enda flere bilder? Ja, marianneskjelbred.com. Og i galleriet mitt så må man gjerne... veldig fint hvis man tar kontakt, sånn at jeg jobber fleksitid. Så hvis man vil veldig ha åpen dør, så er det. Ja. Tusen takk skal dere ha. Nå får vi Guds ord med Bjarte. Det kan noen ganger være vanskelig å holde fokus. Livene våre er så fulle av ting som tar vår oppmerksomhet. Det går an å gå gjennom et langt liv, og være så drevet fra dag til dag, fra gjøremål til gjøremål, at man aldri klarer å finne roen, eller finne meningen med livet. Bibelen hjelper oss her. Den gir oss fokus, retning og mening i tilværelsen, de korte årene vi har her på jorden. I Paulus sitt brev til Tessalonikerne snakker han til en menighet som han har mye godt å si om. Han sier at de er virksomme i tro, holder ut i håp og arbeider i kjærlighet. Tro, håp og kjærlighet. Det er litt av en attest. Jeg håper det beskriver den menigheten du går i også. Paulus sier at menigheten var et forbilde. Deres liv vitnet så sterkt om tro på Gud at man ikke behøvde å si noe. Livet deres ropte så høyt. Så sier Paulus noe som har bitt seg fast hos meg. Han sier, dere venter om til Gud fra avgudene, for å tjene den levende og sanne Gud, og vente på hans sønn fra himmelen. Vend om fra avgudene, tjene Gud, og vente på hans sønn fra himmelen. Der har du oppskriften på det gode og meningsfulle livet. Et liv med fokus, med retning og mening. Det første, det var å vende om fra avgudene. Hvilke avguder har vi å vende om fra? Det er alle de tingene vi prioriterer foran Gud i livene våre. Tingene våre, statusen vår, arbeidet vårt. Alle de tingene som er gode hver for seg, men hvis de vipper Gud ned fra tronen, blir de som avguder for oss. Paulus sier om menigheten at de hadde vendt om fra avgudene. De hadde fokus på Gud. Det neste var at de tjente Gud. De hadde altså det for øye at deres liv skulle være en tjeneste for han. De skulle ikke drive med tidsfordriv uten mål eller mening, eller tjene under andre menneskers krav og forventninger, men tjene Gud med livet sitt, på arbeidsplassen, i familien, i menigheten og i møte med mennesker på veien. De tjente Gud. Det gir mening med livet. Det tredje var at de ventet på hans sønn fra himmelen. Hva betyr det? Det betyr at vi lever livet vårt i forventning til at Jesus kommer igjen. At vi har en fremtid i himmelen, og at alt det vi ser rundt oss har et datostempel, som sier at en gang er det over her, og livet fortsetter sammen med Jesus i himmelen. Og da betyr det ikke noe hvor mye penger vi tjente, eller hvilken status vi oppnådde, eller hva som står igjen etter oss på jorden. Da er det bare ett spørsmål. Hva gjorde jeg med Jesus? Med det fokuset blir livet lettere å bære. Ikke minst i tunge dager. Da vet vi at når vi har latt Jesus flytte inn i hjertet, har vi ingenting å frykte. Han kommer nemlig for å hente oss hjem. Fremtiden er lys, uansett hvordan nåtiden ser ut. De ventet på Jesus. Redningsmann. Det gir retning for livet. Det gode livet ligger ikke alltid der vi tror, og i hvert fall ikke der vi innbilles at det ligger, gjennom media og omgivelsene våre ellers. Det gode livet ligger i å være omvendt til Gud, tjene han og leve i forventning til at han skal komme igjen. Takk for andakten, Bjarte. Du ga oss egentlig et kompass for livet. Ja, av og til så kan det være godt å kalibrere oss litt og få rett fokus i livet vårt. Men du, jeg lurer på en ting. Fikk du inspirasjon til å utvikle dine kunstneriske evner? Jeg får si heldigvis ikke, for jeg tror verden lever veldig godt uten mine malerier. Okay. Men jeg ble veldig inspirert av deres historie. Måten de tenker på livet sitt som en tjeneste, og at det er møtene mellom mennesker
som gudstjenesten, og at kunsten en vei inn i menneskers hjerter. Akkurat sånn som vi alle har måter vi kan gå, nå inn til mennesker på. Fantastisk. Ja, det viktigste at vi kan uttrykke noe. Ja. Ja. Og hvis du har lyst til å treffe flere inspirerende mennesker, så kan du bestille avisen Norge i dag hjem til deg, helt gratis i 5 uker. Da må du sende prøveordet, nei, du kodeordet, prøve, til 2030. Det stemmer. Du kan også gå inn på idag.no. Der kan du forresten se dette programmet om igjen når du måtte ønske, og i tillegg lese siste nytt. Det kan du. Og vi er egentlig kommet til veis ende nå. Ja. Men ikke helt, for vi skal jo ha Facebook Live. Vi skal over på Facebook Live, så du må gå inn på Facebook Live, Facebook-siden vår. Kristian prøvde å si noe på slutten av intervjuet der. Ja. Vi må ta det med han på Facebook Live om noen få sekunder. Så du blir med oss over der. Ja, bli med oss over der. Så da sier vi...